På plads. Og det var to delte placeringer op indtil finalen på 50 meter plus for herrer, men heldigvis ingen omsvømning. Følgende kvalificeret til finalen. Markus Vindenes, Bernd Seifer, Alexander Sira, Sebastian Wikström, Jon Lekhus og Kristoffer Tofte Horsaker. Første reserve Jørgen Scheie på 8. Vi hadde delt andre plass og delt femte plass inntil finalen 50 pluss for herrer. Finalister 50 meter rundsvømming for jenter. Damer, Katrine Jensen Bergen Sømmer Åsberg, Veronica Åhren Bjørlund Ålesund, Kristine M. Pedersen Lambasetter, Elise Næs Olsen Asker, Vårseline Søgaard Lambasetter og Ina Kvenshagen Gimse fra Tromsø NTG. Første reserve der Karoline Steffensen, Tromsø NTG.